først bare ta en sånn fort gjennomgang av det spillet jeg driver og spiller nå. Vindictus. Kaller det Vindi. Akkurat nå så er vi i byen, men tenkte jeg skulle bare ta en rask battle, bare for å vise dere hvordan spillet egentlig er. Nå spiller jeg en karakter som heter Lynn. Ganske ny her. Veldig interessant å spille. Shina-preget. Så får vi bare se om vi finner noe vi kan gjøre. Her henter vi alle battles vi vil gjøre. Hvis vi vil. Inventaret har vi der. Det er ganske stor plass. Det er litt trangt på førsten. For det er så mye du trenger til de forskjellige questene du har. Her har vi det vi må gjøre. Alt det du må gjøre. Lønner seg å gjøre det. Leveler ganske fort opp. Når du når level 80, så er det vel, begynner det å bli litt kjedelig her. Ikke så veldig mye å gjøre. Nei, men nå går vi videre der, ja. Skal vi se. Her har du normal hard- og hero-mode. Hero-mode kan du først gjøre når du har kommet til level 50. Skal vi se hva vi skal gjøre. Vi tar en tur innom her. Her er forskjellige odds du kan få. Lønner seg å ta deg. Litt ekstra poeng å få. Men vi starter, så får vi se hvordan det er. Vi går til båten, dere. Ta en båttur. Du kan selvfølgelig spille med mange andre. Du kan også gjøre alt alene. For det meste så har jeg gjort det meste solo. Så da... Men vi starter. Jeg gidder ikke å vente på noen. Så vi bare starter, og så får vi se om det går bra. Inn i den kalde dungeon. Bare is her. Men det ser dere snart. Vindi har tre forskjellige byer. Nå er jeg i den første. Jeg har ikke begynt i den andre byen enda. Det kommer vel snart. Og så har vi noe som heter Trans. Da kan du forvandle deg til Paladin eller Dark Knight. Den får du først når du er level 40. Disse er så søte når de dør. De vinker så søt. Bye bye. Jeg har valgt å bli en paladin. Jeg hadde karakter før. Da var jeg en Dark Knight. Men nå valgte jeg å bli en paladin. Få litt forandring. Jeg skal forvandle meg inn til paladin når vi kommer til bossen. Det er greit å ha når du gjør ting solo. Jeg får jo plukke opp. Nei, jeg gidder ikke å gå opp der og plukke opp den. Jeg får bare ligge. Jeg er lat. Eller bare komme oss videre. Linn er ganske... Hun har ikke så mye death, så du kan bygge opp en bra death på henne. Hun blir knokka ned mange ganger. Nærkamp. Det er mange karakterer du kan spille her, alltid fra Lan til Kai. Evi. Altid noe for noen hver, både gutter og jenter. Selvfølgelig er det mange gutter som spiller jentekarakterer her. Særlig nå Lynn, siden hun er ny. Hadde en evig en gang, men litt kjedelig å spille. Litt treg. Kai er veldig OP her i spillet. Lan er veldig... Litt OP han også, men lett på å bli knokka ned. Vi har jo en del dungeons og store raids her inne.
Og da er man flere, eller så... Hvis det er små dungeons, så kan du klare å gjøre alene. Sånn som jeg gjør nå. Så er det det å finne veien ut her. Jeg hater dette isstedet. Gått meg bort et par ganger. Eller jeg har gått feil vei, heter det kanskje. Så får vi gå videre. Det er jo ikke så lenge før vi er hos bossen, vel? Disse her slår seg på brøstet. Cool guys. Han er ikke så... Bossen vi skal til, han er ganske... irriterende boss. Han hopper rundt som en monkey. Ja, disse røykbombene. Får plukke opp det jeg trenger her. Ta med seg det man kan. Noen plasser så kommer du ikke videre før du har tatt alle småbossene rundt omkring. Andre kan du klare å løpe bare igjennom. Kom deg videre til neste. Når det står finish, så må du sparke til deg for å drepe deg. Du kan også slåss med ting og tang rundt. Det er ting sånn som løfter opp, så kan du jo drepe noen av disse her med ting og tang. Får ekstra skills, og du får titler som du trenger. Oi, nå fikk jeg igjen titler. Den hadde jeg ikke tenkt på. Det er ting som man kan gjøre hvis man har litt kjeder seg, eller ikke har så veldig mye å gjøre. Nå kommer denne gærningen. Kommer så, nå skal jeg... han er helt sånn halvvill monkey. Nå skal jeg ta bare fantastiske små her, så skal jeg... gjør meg om til en paladin. Da gjør vi det nå. Slipper jeg å stresse så mye med han der gærningen her. Nå har man litt ekstra å gå på. Litt flere krefter. Og ting kan gå litt raskere hvis du ikke har en sånn gæren monkey du skal drepe her. Han hopper ut som en annen idiot. Han dytter deg våre som en annen. Men hvis han har klart å ta den. Når han vinker seg goodbye også, en eller annen gang. Ja, ja. Gal liten. Det er ikke så lenge. Dette er ganske kult spill. Ikke gratis å spille. Du kan klare deg veldig bra med det du får kjøpt i markedsplassen. Du må liksom ikke ha real money. Selvfølgelig kan du bruke det hvis du vil. Men det er ikke så mye du trenger å kjøpe for å klare deg gjennom. Viktigste er vel å få samlet penger. Når du kommer opp i level 70-80, så begynner det å bli dyrt å kjøpe utstyr. Oi, level 52. Utstyr og det man trenger. Gjerne level 80-våpen eller level 70-våpen. Det ligger rundt alltid fra 30 millioner oppover. Så trenger en del peng for å komme deg videre og for å få et bra gi. Du kan lage det selv også, men det er utrolig mye farming for å klare det. Da ligger han der, den lille søte lille monken. Nei, nå går vi ut i byen igjen, og så ses vi neste gang. Det var bare en sånn liten, rask
walkthrough. Så noen ganger er det litt tregt å komme seg tilbake til byen. Det er en del events på denne gåen her. Og da er vi tilbake på dock. Her kan man sette seg og få litt ekstra protection. Hvis du vil, du får gjerne det du trenger. AG eller INT eller spørs hva du er. Her reparerer vi alltid tinga våre etter en battle. Nå har jeg kjøpt en, så jeg har ikke så mye å reparere. Men det lønner seg å ta det hver gang etter en battle. Du kan, hvis du glemmer det, så kan du plutselig stå i en battle uten våpen. Det er ikke så særlig å slåss med disse kjempene med bare knyttenevene. Ikke så mye å få gjort. Spark, spark, og håper det er bra. Her er postkassa. Alt du selger i markedsplassen, det kommer hit. Alle måneder drar. Det er godt å ha noe går ut på tid. Det er bare å putte på plass igjen. Jeg tror ikke du får startet markedsplassen før du er level 5. Da kan du begynne å bruke den. Ellers så kan du selge det som ikke lønner seg å selge på markedsplassen, er ikke alt som gjør det. Så kan du ta en tur til The Forge, The Fergus, og selge all dritten din der. Sånn som her, trade. Da kommer opp inventaret ditt, og så kan du selge det du ikke har brukt for. Selvfølgelig har man brukt noe selger man bare som man ikke har brukt for våpen og slike ting. I stedet for å selge det ut på markedsplassen, for du betaler gebyr på markedsplassen for å bruke det. Så alt som liksom ikke går over en viss sum, det selger vi til han her og her. Noe selger jeg også, sånn som koster bare 70 eller 11 kroner. Jeg kan legge ut på markedsplassen, for du betaler gebyr for å ha det der. Og det lønner seg ikke, det er ingen som kjøper det. Så har du selvfølgelig ting som du kan få bra penger for. Tot Yeti Leder 2019 på markedsplassen. Noe må man sjekke, noe kan du selge dyrere, sånn som klær og våpen. Det må man bare sjekke. Det selges mye dyrere enn det står på står i inventaret ditt. Så får du som regel, når du begynner å spille, så får du level up gift. Dette er den siste jeg får, tror jeg, siden jeg er level 50 nå. Da tror jeg det er tomt for disse her hyggelige presangene. Nå fikk jeg et perobelte, level 50 higher. Det bytte jeg ut med det jeg fikk på level 40. Så der, da har vi den. Så lønner det seg å finne ut ting og tang. Men det er sånn som man lærer seg etter hvert i spillet. Nei, dere får kose dere, så får jeg kose meg videre i spillet mitt. Ha det!